Vi hadde lagt bak oss øydelegging av heimene våre i dyreskogen, men nå var reisa vår til naturreservatet Hjorteparken i stor fare. En nifs grasbrann hadde brått ut på militærområdet. Flammer! Sjå! Ah! Salamandrene hadde ingen sjanse, men Padde, guiden vår, ble redda med stort mot av rev. Vi var redde for at Målvarp også hadde gått med, men medan menneska var opptekne med å sløkje, dukka han fram att til vår store glede. Og enda mer sammansveisa enn før la vi ut på neste etappe av reisa vår, glade for å være i livet. Som korkar, det gamle han snorkar. Han vil nok oppnå seg i stopp, og ingen tror at han orkar. Ha-ha! Praktfullt vær! Strålende vær. Spesielt for oss. De minste blir hengende etter. Så, det gjør deg. Ikke skrik, jeg er ikke bra. Og dessuten så var det ikke med vilje. Og Gjauda? Det var det ikke det. Piggsvin skumpa borti meg. Beklager, spismus skumpa borti meg. Hva er det som foregår? Stor stemning, rev, stor stemning. Høres mer ut som dårlig humør. Jeg får undersøke hva det gjelder. Ikke få panikk. Gjør noe! Ikke bare stå der og fornærme meg! Jeg er ikke bra. Feige kalle kanin! Hvordan våger du? Smakte det? Det var Hoggorm som børja. Nei, det var Røyskatt. Nei, nå må du kutte ut denne kranglinga. Dette er hardt for oss alle. Men prøv å hukse stunder da vi bestemte oss for å stå sammen mot mennesker. Ein for alle og alle for ein. Ja, Rev. Ja, Rev. Det er vel og bra, men jeg er så forferdelig plaget av reumatisme, og den dytten var ikke god. Jeg er sikker på at vi finner ly snart. Kom nå, så tek jeg noe av deg på ryggen. Tusen takk, Rev. Apropos fugler, hva er ugle? Finns det noe vett i henne, så har hun funnet seg en tørr og fin kvileplass under jorda. Ugle! Vel, under et tre da. Hva som helst. Så,
der tror jeg at jeg ser et gjære, og vi kan kvile under buskene. Har bare først en løsfjør til halen din for å skjule skotthålet. Åh, det ble så fint. Hva slags fjør er det? Jeg tror faktisk det er av ugle sine. Den gamle syska! Fasaner fornøyer seg med det de kan få. Du burde være takksam. Takksam? Hva? For å ha hennar fjør i min vakre hale. Dumme fugl. Ta henne ut straks. Som om noen annen skapning kunne ha like vakre fjører som meg. Jeg prøvde bare å gjøre mitt beste. Fred. Fullstendig fred. Stopp skvaldringa. Ser du ikke at rev er trøyt? Og se på alle de andre. Velkommen, grevling. Ah, takk skal du ha. Selv om det ikke er stort å skryte av. Det er bedre enn ingenting. Det er så sant som det er sagt. Selv er jeg glad bare for å være ly for uværet. Regnet kjem hit og. Det trenger du ikke fortelle meg. Det regner som korkar, den gamle han snorkar. Han vil nok oppnå seg i stopp, og ingen tror at han orkar. Hva med et fjøs, og så vi folkens, hæ? Et tørt fjøs? Høres himmelsk ut. Kvar? Rett her borte! For nær, menneske. Åh, for godt til å være sant. Alt er bedre enn ingenting. Det har du sagt før. Hun har rett. Kom an, Padde. Vis vei, du. Bare så, folkens. Der er det. Ja, men er det det vi skal til nå? Jeg sa et fjøs, og det er det. Har du sett om det er folk her? Ingen fare, de liker ikke regn. Jeg er for gammel til slikt som dette. Godt gjort, Padde. Hva sier du, Rev? Denne åpne døra plager meg. Vi dreg straks til klåner opp. Tårnfalk sitter i plommetre og held vakt. Fasan tek over senere. Og så blir det min tur når det blir mørkt. Ser du det? Da er vi trygge. Ikke sant? Hvis du sier det. Er det greit? Prøv å sove alle sammen. Vakne, kjære. Tid for kikk-kikk. Jeg trenger skjønnhetssøvnen min. En blir jo ikke yngre. Vel, jeg er vaken. Så jeg går ut ifra. Jeg trenger ikke vekke noen av de andre. Trenger jeg vel? Skal bare ut og hente inn egg. Bruno! Kom her, straks! Oh,
Hva i rever? Jeg kjenner noe igjen. Og hvor var du, he? Som liksom skal være vakthund. Du fortjener ikke maten. Hersens bikkje. Helt ubrukelig er du. Dum og lat. Å nei. Det høres ikke bra ut. Best å vekke deg andre. Du er helt bortkastet som gasjhund. Skulle ønske jeg kunne selge deg, men som hund betraktet er du et kjempestort null. Hæ? Hva er du? Ah. Hva var det? En bøsse! Ikke få panikk! Jeg er ikke nervøs! Kom deg ut! Hjelp! Vi er fanget! Vi er fanget! Ikke få panikk! Bra, Bruno. Nå har du sjansen til å redde livet. Pass den døra, og pass så godt. For hvis den reven slipper unna, så er du død som denne fuglen. Kona mi! Bare vent til jeg får ladd bøssa mi, rev. Så skal du få igjen for det med øynene. Prøv glaset. Det er stengt. Jeg er redd kona di blir gardbruker middag, fasan. Hvor er hun? Stakkars fasan. Ikke rart du var så redd hele tiden. Det beste passer deg, eller så tek han deg også. Det må være en veg ut. Ugle. Dette kommer til å kreve litt attention. Mor, hun har somnet alt. Denne gangen er reven ferdig. Han står seg. Det gjør ikke middagen. Tullprat. Dette er dumt. Jeg har det. Vi kan grave oss ut. Grave? Grave? Hvem er den beste graveren? Moll, naturligvis. Jeg? Tusen takk. Jeg kan ikke brukes til noen ting. Ikke til noen ting. Jeg har gode framtenner. Ja, jeg også. Og jeg. Vi kan hjelpe. Kom an, alle sammen. Gnag i vegg. For en masekopp. Den håpløse hunden. Kunne jeg bare få se tennene i deg? Pass deg. Jeg bit verre enn jeg bjeffer. Prøv om det går nå. Tøy! Uttak av verdens lønn. Grevling! Her er jeg. Kan du følge etter i tunnelen og utvide han etter hvert? Er det noen som kan bli med ned og få unna jorda? I fart da, grevling! Jeg kommer også! Det er bra. Alle for en og en for alle. Hallo? Er det du, grevling? Ja. Jeg tror vi er fremme snart. Sier du noe, så er du ferdig.
går det, Målvarp? Vi er ute! Godt gjort, Mål! Vi er ute, kom an! Mål er ute, vi er ute. Men, jeg blir møkket da! Fasan, kom deg ned i tunnelen straks. Gå til side, Bruno. Kom deg unna. Hva? Og din? Og ditt dumme dyr? Kom deg vekk! Jeg skal lære deg. Hvor går vi her nå? Jeg mener å hukse. Vi kommer til en skog. Ugle, hva kan du se? Stien går rett forbi garer og hus til en krattskog. Der kan det gjemme deg. Kan de mindre dyra klare det? Ki! Ki! Gå videre! Den store hunden har funnet sporet! Dumme dyr! Jeg kan ikke så godt ta meg en lang lur. Lik trygt her som andre steder. Litt lengre. Kom nå, kom nå. Han kjem. Jeg ser han. Ki, ki, hold frem. Når du flykter, må du følge med bakover. Jeg skjønner hva du sikter til. De svakeste blir hengende etter. Det er deg han jager. Da blir det meg han må ta seg av. Hva har du tenkt å gjøre, rev? Grevling, ta leyinga. Få deg inn i skogen. Se deg senere. Lykke til, rev! Her, hun! Går ut ifra at det var meg du ville ha. Herren min vil ha deg død, han. Jaså? Han vil aldri være død. Du tok hønene hans. Alldeles ikke. Løgner! Jeg er ikke den eneste reven her. Men du er her. Jeg skjønner. Bare det er en rev. Stemmer det? Denne herren din må være en dumming. Hvordan smaker du? Å drepe en rev fordi en annen skader han. Det er det samme som å sparke deg fordi kona hans har brent maten. Hæ? Han gjør det. Jeg mener, du syns da vel ikke at det er riktig? Nei, men du har ennå ikke fortalt hvorfor du lusker ut hønehuset. Ikke for smaken på høner. Kan ikke fordra deg. For mange fjører. Etja! Du er litt av en type som kan gjøre narr av slikt. All right, dersom det ikke var for hønene, hva var det da for? Såg du ikke de andre? Hvem andre? Venene mine. Ikke rever, men kaniner, mus, piggsvin, padder, fugler, alle slag. Jeg er sliten etter all gravinga. Jeg skulle så gjerne, men hvis du fikk sitte på, så ville du vel ikke. Hadde aldri drømt at jeg skulle gå innenfor fjellklatring. Tillatt meg gå og dytte deg, frø. Ki, ki, gå videre. Helt rett, Tårnfalk, her kan vi ikke bli. Husk det at uten hard klatring blir det ingen lett tur ned. Kom igjen nå, vi er snart fremme. Dine venner? Vi har en gjensidig forsvarseid. Hva er det for noe? Vel, vi har lovet å passe på hverandre på en lang reise til en naturpark. Ikke engang mennesker kan skade oss der. Den må du lenger ut på landet med. Det er så sant som jeg står her. Du lever jammen opp til navnet ditt. Veldig listig. Men du kan ikke lure meg. Å nei, jeg skal ha deg med.
så får jeg ei feit belønning når herren min ser at du er død. Å nei da, du. Det gjør jeg vel det? Nei, han vil ikke at du skal drepe reven. Det er noe han vil gjøre selv. Du ville dermed ha øyelagt moroa for ham. All right, som du vil. Jeg kan ta deg levende. Det er verre. Så greit er det ikke. Vil du ha meg med, så får du drepe meg først. Sant, om jeg vet. Først får jeg kjeft for ikke å ha tatt reven. Og når jeg har tatt han, så får jeg kjeft da også. Det stemmer. Du har fått meg opp i et hjørne, din luring. Du burde ha fanget den rette reven. Det er det hele. Ville dyr. Det neste blir vel at katten gjør sitt gevens med musa. Det kan ikke stemme. Eller må jeg bli igjen med katten? Det kan ikke stemme. Så hva skal jeg gjøre? Den stakkaren har blitt så dulla med av mennesker som har gjort alt for han, at han har mistet vet han hadde. Uansett så var du modig. Jeg er smalten, jeg. Ja, det er du vel. Nå er vi snart fremme, og der er det mye godt å ete også. Hurra! Stakkars gamle bein. Nei, for det mål, men jeg orker ikke stå lenger. Jorda er mjuk, grevling. Grav deg nå ikke for langt vekk, målvarp. Husk hva som skjedde sist. Å, stakkars kona. Ja, vi må være snille med han. Du og. Men først nå er borte at jeg forstår hvor mye hun gjorde for meg. Hvem skal finne frem maten min nå? Der går det i grense. Her er det en hel haug. Se bra ut. Nei, jeg kom først. Det er urettferdig. Ja vel, hva gir du meg? Del! Alle for en og en for alle. Jeg tror jeg liker best det med alle for en. Nei, livet er for kort. Vekk meg når det er mørkt. Jeg etter. Skulle ønske hoggorm kunne stikke ut tunga og... Ingen spor av de andre. Har ikke smakt mat på lenge, forresten. Hoggorm! Vi har glemt henne! Åh, nei.